Jeg heter Mats Sabel. Jeg er anestesilege på Ullevål sykehus, og her har jeg vært et par års tid. Jeg driver med verdens morsomste fag. Jeg driver med anestesi. Derfor gleder jeg meg til å gå på jobben hver eneste dag. Jeg føler at jeg får privilegiet å treffe folk i en veldig naken situasjon. Det er ikke tid for å forstille seg i det hele tatt når man er her. Det er en sånn brutal ærlighet over møtet, som er veldig, veldig sterk og veldig fin. Hvis man anerkjenner at dette er en dramatisk dag og en dramatisk øyeblikk for den som er her, så må man være der ordentlig til stede. Og det å kunne ta imot engstelse, det å kunne gi god informasjon, og det å forstå angst, det krever hele meg. Den store gleden med anestesifaget er at man ikke på noe vis kan bli utlært, at man til stadighet treffer helt nye utfordringer. Jeg tror ikke en eneste dag hittil har vært lik som den forrige. Den krever hele tiden at jeg oppdaterer meg, den krever hele tiden at jeg forstår noe nytt. Og det krever hele tiden at jeg lærer noe nytt. Anestesifaget er jo så fantastisk i det at man både må bruke huet, tenke, lære seg og forstå ny medisin. Og samtidig så må man være fingernem. Vi må kunne stikke, og vi må kunne beherske luftveier. Som alltid er teknisk utfordrende og til tider svært vanskelig, og er en erfaringsspørsmål. Så det blir på en måte både det å få jobbe med henne som en håndverker, og opparbeide den erfaringen, og det å være nytenkende, og ikke minst også nyskapende, er det som gjør dette yrket sånn helt maksimalt og jobber.